Perra. Perra i gang, og vår kjære Lunde kom inn, 5 foot tall, rød leppestift, hoppa inn på Paradise Hotel. Ja, da ble det nesten penetrering og drama. Se på det her. Nei, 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 jeg vil ikke se meg slå deg, vær så. Jeg klarer ikke. Altså, mamma og pappa kan ikke se på dette her. Dette er jo helt krise. Hvis jeg ikke har sex på Dallas, hadde jeg... Altså, tok det 1,5 dag. Det var ikke sex. Det var ikke sex. Det var nesten sex. Det var kosing, og så merket vi at, vet du hva, nå må vi slutte før dette her blir sex. Vi må slutte, jeg går. Dette her er jævlig. Kommer du til å ligge mer på hotellet? Jeg hadde ikke sex. Du, Martina, da du kommer inn på hotellet, så ser du liksom gutta bare tenker sånn, oh my fucking god, hun var heit, og så tenker jentene sånn litt det samme, og så tenker de, her er en utfordrer. Hvordan var det liksom å komme inn på hotellet som 5 fatale og skulle liksom lage splid der? Det var veldig morsomt, men jeg var veldig redd for at jentene skulle hate meg. Skulle liksom komme opp uten det? Og du fikk jo så ut av hotellet. Hvordan ble stemningen da? Det ble veldig mye drama, det ble det. Det var jo... Nei, det var veldig mye drama. Jeg var helt sliten etter en uke der. Martine, du introduserer deg som instagrammer, og det er ikke så mange som gjør det. Lever du av instagrammen din? Ja, det gjør jeg. Det er ganske fett, da. Det er veldig morsomt. Det er ikke så veldig slitsomt, men det er gøy. Du har jo jævla mye bikinibilder og lettkledde bilder og sånn. Hvorfor det? Det er jo det man får følgere av. Det er jo ikke noe hemmelighet. Det er jo det de fleste liker å se, tror jeg. Og det er jo det som får mest likes, så... Ja, hvorfor ikke? Paradise Hotel for din er nesten ikke startet. Hvor mange følgere går du for i løpet av året her? Jeg hadde et mål om 100 000, og nå er jeg jo 1000 følgere unna det, så... Forslag, du synes du skal doble målet? Doble målet? Er det bra, herregud! Eller? Nei, det tror jeg ikke går. Absolutt ikke, det tror jeg ikke går, men ja, jeg får kanskje håpe sånn 20 000 til, kanskje? Ja. Det var 5 fatale, Martine Lunde inne på Paradise Hotel. Lundi. Lundi. Ser liksom ut som å ha et Instagram-filter i virkeligheten. Ja, ja, det er helt godt dratt over seg. Kommer inn, ren og pen. Men du starter Paradise Hotel med 100 000 følgere på bank. Hun bare, nei, kommer ikke til å doble det. Hva tror du? Det er ok. Hun kommer til å doble det. Det beste for henne, for det er jo 2 Martiner inne på hotellet. Ja, allerede på 110, ja, altså når vi gjorde intervjuet her, så var det 100. Men hun blir jo brandet på Martine Lunde. Ja. Det er sånn, de sier hvorfor jo Martine det Lunde. For noe, det er mange som sendte meg snap sånn, hvorfor sier de hele navnet til Martine Lunde inne på Paradise? Jo, for det er 2 Martiner der inne, nettopp. Og så derfor enkelt. Blir Martine, Martine Lunde. For å skille disse to med for henne, så er det jo så bra, for da vet folk, Martine Lunde kommer til å si det etternavn også. Brand, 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 jeg sier det. Jeg liker jo at folk kommer inn på hotellet etter 1,5 dag, sier sånn, jeg skal ikke ha sex, ligger der oppe og ja, kysser og puppa henger, ikke sant? Du ser litt penetrasjonen. Må du gjøre det. Ja. Men du må snakke om navnet igjen, for Martine Lunde er en ting, men jeg ler meg her for at du sier sånn, Sof, eller Sof, Sofie, som, som stemte ut på onsdag faktisk. Ja. Hvorfor ble jeg liksom konsekvent talt Sof? Sof, sof, ja, til og med trialene. Sof, hva tenker du om dette? Hva tenker du, Sof? Nei, altså, jeg trodde, jeg ble litt sur når jeg så på det, for jeg tenkte liksom, Sofie, bare sånn, kall meg Sof. Ja, jeg skal bli kalt Sof. Jeg var fra Bergen nå, kanskje, men samme med dem. At hun var sånn sur på det. Kall meg Sof. Men det er fordi det er 2 Sofier, selvfølgelig. Å, ja. Så er det Sof og Sofie. Men tror du de satt i sånn Paradise Hotel-redaksjon som heter sånn, hvordan skal vi løse denne floka? 2 Sofie, krise, krise, krise. Vi går for Sof. Ja, tydeligvis, så var det greie. Kan du bare kalle meg Mort? Mort, fra nå av? Jeg er vegg. Du er vegg, rett og slett. Med håp og slutt. Men nå har vi jo kommet litt i gang, uke 2 og sånne ting. Hva synes du om årets sesong? Altså, for det første så har de aldri grinet så mye, føler jeg, noen gang. Altså, det renner ut av dem. De går fullstendig inn i seg selv. Emosjonelt i år. Ja, nettopp. Og det var litt gøy nå forrige gang, når Sof røyk ut, så var alle i gråt. Alle var der. Så kom Martine Lunde på sånn, VB var sånn der... Jeg synes ikke det var så veldig trist, ja. Da var jeg litt sånn, Martine, you go, girl. Det er veldig gøy med litt sånn kaldfisker inne på sånn. Men jeg lurer jo alltid på liksom hvorfor det griner så mye, og tydeligvis er liksom det vet bobla. Du alle da. Men det er den bobla de er i. Og liksom, det er ingen, de har ikke kontakt med omverden og sånne ting, men det er sånn, igjen, bare tenk, de dør ikke. Men jeg vet, vi er ganske uenige om en ting, Vegard, for det er jo en karakter inne på Paradise nå, The Great Alexandra, som jeg digger, du er ikke så fan. Hvorfor ikke? Nei, jeg bare orker ikke det. Er han for pen? Nei, jeg liker Sof mye bedre. Hæ? Ja, han er for pen. Han er for pen. Jeg blir stresset av det. Ja. Og jeg blir stresset av å prate med henne. Jeg blir stresset av Grunde har jo tatt kontakt med meg så mye, ikke sant? Som vi snakket om det her. Han har tatt kontakt før panelet, underveis i panelet. Hva var det han spørre om? Nei, nå er han jo kjempepå. For nå skal han ha egen spalte i panelet, da, for at han klarte... Det skal du ha, Grunde. Du klarte absolutt alle svaret på kunnskapsspørsmålet på premierefesten. Gratulerer med det. Det er bra. Da fikk jeg sagt det. Ja. Vær så god. Du fikk ikke egen spalte, men jeg kunne name-droppe. Ikke mas. Ikke mas.
ikke vask rundt det. Vi ikke, altså, we don't do everything. Vi gjør ikke vask. Og jeg tror vi må konkludere. Jeg tror konklusjonen at det gøy alt å ha Martine Lunde inne på hotellet. Vi ja, det tror vi kommer til å doble følgerne sine minst, og så blir det spennende å se om det blir mer grining, eller om vi skaper noe splid. Å, Gud, og så skal hun ligge. Å, det skal penetreres. Å, det skal ligge, så gleder vi oss til. Ja, ja.